Velkommen til Jan Petter Sissener. Hyggelig å ha deg med, Jan Petter. Tusen takk. Hvordan går det med deg? Det er dagen derpå etter valget i går. Nei, det var jo ikke den store overraskelsen at det ble sosialistisk, eller venstre rødgrønt. Det var ikke det. Meningsmålene hadde jo pekt i den retningen veldig lenge, selv om man hadde et lite håp. Men det var nok noen av partiene skuffet jo veldig. Hvem skuffet mest, synes du? Jeg er skuffet over resultatet til Venstre, men det er jo litt selvstarrangert. Og Høyres utspill om og angrep på Sylvi var vel ikke akkurat den store stemmesankeren. Jeg synes i det hele tatt at Høyres kampanje har vært veldig, veldig dårlig. Veldig uklart på hva de mener. Det har de også vært i opposisjon, så som allerede ligger man, og de fortjente kanskje de 14%. Ja, de gikk til valgkamp med ingen slagord, kampanjen sin. Hva synes du om den? Nei, det virker som man har resignert før man starter. Man må jo fortelle hva skal bli annerledes. Ok, vi skal fjerne formuesskatt på arbeidende kapital. Hva er arbeidende kapital? Det fikk vi ikke så veldig god definisjon på. Og hele valgkampen dreide seg bare om det. Det er jo masse viktige ting som jeg er opptatt av. Helse, skole, hva skal Norge leve av i fremtiden? Hva skal vi gjøre for å opprettholde velferdssamfunnet? Det har jo ikke vært en eneste diskusjon som jeg har sett hvor velferdssamfunnets opprettholdelse har vært tema. Hva slags konsekvenser vil dette valget her ha for Norge, nå som vi etter all sannsynlighet får en rødgrønn regjering? Jeg tror ikke den blir rødgrønn, jeg tror den blir veldig sentrumsorientert. Jeg tror Rødt kan få hyle så mye de vil, og det kan SV og MDG. Det er ikke de som blir lyttet til. De får sikkert litt oppmerksomhet, men i det store og det hele så tror jeg Jens kommer til å søke mot sentrum, søke støtte hos Senterpartiet, kanskje tidligere hos Høyre, Kristelig Folkeparti, mer den konstellasjonen enn den andre veien. Det er jo ingen som ønsker hverken Miljøpartiet De Grønnes politikk eller Rødts politikk i hvert fall. Men hva slags konsekvenser vil dette ha for økonomien i Norge, ser du for deg, versus dersom vi hadde fått en borgerlig regjering? Hvordan kan vi se for oss kursen for Norge AS fremover nå? Jeg tror ikke det blir den store forskjellen med den ene siden eller den andre siden på kort sikt. Der hvor du virkelig ville fått den store forskjellen, det er Norge anno 2035, 2045 eller 2055. Det må bygges alternative eksportvirksomheter, det må finnes på nye ting, prøve å finne på ting som skal erstatte oljens skatteinntekter. Oljeinntektene til Norge er jo veldig, veldig store. Så det er ikke lett å erstatte, og det krever langsiktig planlegging. Og da nytter det ikke å starte med hva du best kan kalle en middelmådig skole, verdens høyeste sykefravær og ikke konkurransedyktige lønninger. Det er en giftig medisin. Hva er det tanker rundt? Ja, fortsett. I tillegg til at du starter med et finansielt handicap da, som du ikke har i Sverige, ikke har i Schweiz, ikke har i noe annet land. Men er du redd for at mange kommer til å se dette her som siste mulighet til dette valget her, og kommer nå til å flytte ut av Norge til for eksempel Schweiz, at vi vil se enda flere som flagger ut av Norge? Ja, nå er det nok veldig mange som har flagget ut allerede, og mange har sendt barna ut, og kommer kanskje til å følge etter selv nå. Det som det i hvert fall er helt sikkert, at du får ikke noen av de som har flyttet ut til å komme hjem igjen. Det er helt klart. Jeg har jo tidligere i valgkampen sagt at Erna burde ta med seg Sylvi og Jens og sette seg på et fly og dra til Schweiz og spørre hva er det som kreves for at dere skal komme hjem og være med på å bygge Norge. Og jeg tror det letteste svaret er fjern formuesskatten. La oss konkurrere på like vilkår med svensker og dansker og andre europeere. Nå konkurrerer vi jo med et handicap som er veldig betydelig. Så ja, sånn er det dessverre.
Dersom vi hadde fått en borgerlig regjering, tror du de ville gått inn for å fjerne formuesskatten? Hadde det vært realistisk? Ja, jeg tror de hadde fjernet hvis Sylvi hadde blitt det store partiet som hun er blitt, så hadde du hatt Sylvi for å fjerne den, du har KrF som vil fjerne, og du har Venstre som vil fjerne den. Det er bare Høyre som holder på med dette med arbeidende kapital, som ingen skjønner noe av. Jeg tror det og tilbake så er vi at vi må fighte på like vilkår. Og det skal ikke være noen fordel å være en utlending i Norge, det er jo bare trist at det skal være slik. Eh, Så ja, jeg tror det hadde blitt en vesentlig forskjell. Mm. Men nå Um, tar det jo lang tid å bygge industri, det tar lang tid å bygge kompetanse, så det hadde ikke holdt med 4 år for Sylvia og Erna Co. mm. Tror du det er noe som helst mulighet for at Arbeiderpartiet kan vike på dette med formuesskatt og være villig til å fjerne den? Er det noe som helst, det er liksom 1% mulighet for at det kan skje, eller er det nå skrevet i stein? Nei, jeg tror den er større enn 1% mulighet, fordi Mm. du hørte også Stoltenberg i dag var villig til å se på formuesskatten. Og det som er viktig å få frem er at det er ingen som har bedt om skattelette, man har bedt om å bli beskattet på det man tjener, ikke det man eier. Og vi har jo døpt om formuesskatten til verktøyskatten. Det er ikke lett for en rørlegger med masse verktøy å betale formuesskatt av bilen og verktøyet sitt hvis han ikke tjener penger. Men det er liksom ingen som kjøper deler av bilen hans eller deler av verktøyet hans, det går jo ikke. Så jeg tror de innser at de har strukket strikken for langt. Jeg tror de ønsker et skatteforlik. Det kommer til å bli et skatteforlik på Arbeiderpartiets premisser, men allikevel et skatteforlik. Og for å få til et skatteforlik som skal være troverdig, så må de ha med seg både Høyre og Fremskrittspartiet. Så får vi se om det lar seg gjørbart. Det ville være å håpe. Vi har ingen tid til å miste når det gjelder å bygge fremtidens Norge. Hva tenker du dersom du kunne vært statsminister for en dag her og sagt at vi trenger verdiskaping i Norge? Hva ville du gjort hvis du kunne fått 3 punkter du kunne innført for regjeringen og sagt at dette her må dere gjøre for at Norge skal komme på rett kurs? Jeg ville altså det er jo ikke en sånn quick fix, men jeg ville fjerne formuesskatten. Jeg ville senket eierbeskatningen generelt fra i dagens 37,8. Altså i dag kan du investere risikofritt på 22% skatt, som egentlig ikke er 22% skatt, fordi for motparten din så er det fradragsberettiget, slik at det er nullsumspill. Den forskjellen er jo altfor stor. Så det er to ting jeg ville gjort, eller den tingen jeg ville gjort på skattesiden. Så ville jeg, som jeg har sagt mange ganger, doblet lærerlønningene. Sagt at vi må til ordentlig race, vi skal utdanne de beste elevene i Europa, eller egentlig i verden. Og da kreves det ordentlige ressurser i skolen, og det er den beste investeringen vi kan gjøre for det fremtidige Norge. Det var 2 ting. Hva mer ville jeg gjort? Jo, jeg ville innført karensdager. Det er trist å være syk, men du kan godt betale den første 2 dagene selv. Det koster samfunnet enormt i forhold til Sverige, og vi må konkurrere på lik banehalvdel. Det nytter ikke å be Norge spille fotball med en sekk med masse kilo stein på ryggen. Denne her formuesskatten som vi har i Norge, jeg har hørt enkelte snakke om at den kanskje ender opp i rettssystemet internasjonalt, og kanskje Norge ikke har lov til å holde på sånn som vi gjør, fordi den ender jo med at i praksis så er det jo sånn at hvis noen har en god idé og driver en startup og får den på børs, og så er det mange som har tro på den ideen, så blir jo dette her verdsatt, og så må du begynne å betale skatt av penger du ikke enda har, som bare er på papiret. Jeg har hørt at noen snakker om at dette kan kanskje være ulovlig å holde på sånn. Hva tenker du rundt det? Jeg vet jo at Lars Oskar Øvstegård har kjører en sak som regjeringsadvokaten mener ikke er berettiget til å bli prøvet i rettssystemet. Det har han da anket til lagmannsretten for å få den prøvet, og den kommer sikkert gå til Høyesterett også. Hvis myndighetene var så trygge på at de hadde sitt på det tørre, så ville de vel ikke avvist saken. Så vi får se. Jeg kan ikke nok om jussen her, men
Jeg vet ikke, rett og slett. Jeg håper han vinner frem, men jeg synes det trist at vi skal ha den type rettssaker som belaster systemet vårt. Hvorfor får Sveits til ting så mye bedre enn Norge? Hva grunnen til det, og hva det de gjør bedre som gjør at folk heller vil flytte til Sveits enn å være i Norge? De beskatter penger du tjener, ikke penger du har. Det litt formuesskatt i enkelte kantoner i Sveits også, cirka 0,5% på det meste, som Genève, men de tillater jo utlendinger å gjøre såkalte skattedealer, så du kan bli enig om å betale, jeg vet ikke hva det 10 ganger den husleien du betaler, eller estimert husleie. Det systemet kan jeg ikke, det ikke aktuelt for meg, for jeg jo sveitser, og sånne generøse tilbud gir ikke til sveitsere. Så det vel hovedgrunnen til at nordmenn velger Sveits. Sveits får til, de veldig enkle, de har profesjonelle parlamentsmedlemmer. Altså parlamentsmedlemmer i Sveits jo ikke heltidsansatt. Han møter 3 måneder i året, eller 4 måneder i året. I den perioden så kompenserer staten den lønnen arbeidsgiveren hans betaler. Så hvis han tjener 1 million, ja, så får han kompensert 1 million. Tjener han 10, så får han kompensert 10. Det sies jo fra når du velger. Jeg tror ikke det noe tak på det. Så der har de hva du kan kalle profesjonelle ledere. De har et presidentskap som går på omløp. Man velger hvert 7. år, og man sitter 1 år av de 7 hver. Mener jeg riktig, da jeg ikke 100% sikker på dette, men det at du har profesjonelle ledere som ikke har liksom, yrke å drive politikk, det tror jeg veldig vesentlig. Så det slik at Sveits har ikke mer penger enn at de alltid har måttet prioritere. Og det har norske politikere ikke behøvd de siste 20-30 årene. Det alltid penger, bare kaste det ut. Det noe som hyller og skriker høyt nå, så finner vi an på idiotprosjekter. Om det broer, eller skipstunneler, eller CO2-rensing på Klemetsrud. Det som egentlig meningsløst, for du skal frakte fra Klemetsrud ned til havnen, og skal det bringes fra havnen ut i Nordsjøen og pumpes ned. Og what for? Hva oppnår man? Det ikke mulig for andre. Så den sløsingen av våre fellesskapets penger, det enormt og irriterende å se på. Og derfor har man jo heller ingen respekt. Hva annet det Sveits gjør riktig? De prioriterer, passer på sin egen befolkning. De har innvandrere, de har mange, men de sender dem ut igjen hvis de ikke trenger dem lenger. Så jo, men det klart det dyrt for nordmenn å flytte til Sveits. Hus dyrt, forsikringer dyrt. Og særlig hvis du 70 år og skal begynne med helseforsikring, det ikke noen billig moro. Så alle land har sine fordeler og ulemper. Valgresultatet her i Norge, kom det overraskende på deg at det ble et slikt resultat, eller hadde du sett for deg omtrent dette som ble resultatet? Jeg hadde vel sett at det var en betydelig risiko for at det skulle bli rødgrønt. Men jeg man har jo alltid et håp. Og vi har jo sett tidligere at MDG går jo ned 3% ved hvert eneste valg. Nå gikk det ikke ned mer enn ca. 2,6, så hadde de gått ned 0,5% til, så hadde de jo vært under sperregrensen. Det overrasket meg veldig at Venstre gjorde så dårlig valg. Og det tror jeg også kan skyldes Ernas angrep på Sylvi. Venstres velger ville ikke ha Sylvi som statsminister. Det jo det de hevder. Og det nok sannsynligvis riktig, og så spørsmålet hvor falt de ned hen. Like lite som veldig mange av Høyres velgere vil jo ikke ha Erna som statsminister, så det vanskelig dette. Hvilke av partiene føler du fører den mest ansvarlige økonomiske politikken, eller altså forfekter den mest ansvarlige økonomiske politikken? Jeg mener jo at det Fremskrittspartiet. Høyres økonomiske politikk kjenner jeg jo ikke noe til. Det ingen som har sett hva de mener ordentlig. De så at da de var i regjering sist, 8 år, så økte jo offentlige kostnader med over 50%, mot en inflasjon på 20%, så en realvekst på 30%. Det ikke slik vi hadde håpet å se det. Nå har jo den veksten i og for seg fortsatt, men det ikke bærekraftig over tid. Hva tenker du om at KrF kom seg over sperregrensen?
ha en dyktig leder som klar i sine utsagn, og som har klare meninger og greier å markere seg. Mm. Altså, hvordan gikk dette her inn på det sånn følelsesmessig? Ble du trist på vegne av Norge med dette utfallet som vi fikk, eller har du optimismen at dette kommer til å gå bra uansett, eller? Nei, jeg tror hva skal jeg si til det? Jeg tror det kommer til å gå mindre ille enn det man har grunn til å tro. Men det klart at hvis Jens og Jonas skal lene seg på MDG og Rødt og SV, da blir det et helvete. Og det tåles ikke, altså hvis du sier at veldig mange i tenkeboksen, vurderer å flytte ut, og så videre, hvis de ser konturen av noen tilstramninger eller ytterligere vanskeligheter med å starte virksomheter eller drive virksomheter i Norge, så kan du være ganske sikker på at de flytter ut. Så jeg tror det veldig mange i tenkeboksen, og veldig mange som på vei til å flytte ut. Jeg tror du vil se at eiendomsprisene på boliger fra 20 millioner oppover kommer til å se et betydelig press nedover. Hvordan det for de som du snakker med i finansmiljøet? Har du hørt mange tilbakemeldinger der på dette? Nei, ikke annet enn det som jeg egentlig forfekter. Man skuffet, man hadde håpet på et annet resultat, selv om realismen sa at det var svært vanskelig. Og nå ser vi jo at det hadde jo ikke hjulpet noe særlig om de, hva jeg kaller små partiene i midten der, konservativt, Norgesdemokratene og Industri- og Næringspartiet, ikke hadde stilt lister. Det hadde ikke hjulpet, de fikk et par 3% til sammen. Det hadde kanskje vært nok, den matematikken ikke at jeg greier å regne på det. Men det som det det lover i hvert fall godt for Fremskrittspartiet i 2030, om ikke Høyre virkelig greier å samle seg. Og da må det en ny leder til, og det må fort. Tror du Arbeiderpartiet og Høyre på noe tidspunkt kunne samarbeidet? Det har jo ganske lik politikk på mange felt. Det jo nesten ikke forskjell på dem. Jeg tror forskjellen heter formuesskatten på arbeidende kapital. Jeg tror det en mulighet, men da ville Høyre miste resten av sine velgere. Men jeg tror det som viktig nå, det å få en forutsigbar skatteplattform, så man vet hva som gjelder, og så må den reflektere den konkurransen man tross alt har for internasjonal kapital, for norsk kapital, og også erkjenne at Norge ligger liksom ikke i sentrum av verden. Det i hvert fall en trøst oppi det hele? Tenker du at det Jens Stoltenberg som finansminister? Det en bonus for Norge at det akkurat han som det? Han ikke statsminister? Jeg føler jo at Jonas nesten blitt koffertbærer igjen. Men jo, det tror jeg en fordel. Jeg tror Jens voksen, og Jens han tenker, og han også økonom. Og det hjelper jo litt, samfunnsøkonom. Hva tenker du om at valgkampen i år har egentlig handlet mer om utenrikspolitikk enn nasjonalpolitikk? Hvis man ser på debatten og ordskiftet, så har det jo vært mer Gaza og Israel nesten enn norske interesser. Det jo typisk for et land som renner over av penger. Man har ikke behov for å diskutere utfordringene hjemme, og finner gjerne, som du sier, Israel, Gaza jo en, Ukraina en annen. Norge kommer ikke først, og vi bare der for å bli tappet for verdier og prøve å bidra. Så jeg synes det veldig trist. Som jeg sa i sted, så har ikke valgkampen vært om Norge og hvordan vi skal løse våre utfordringer. Det intet politisk parti som har nevnt noe som helst om hva vi skal leve av i 2030, 2040, 2050. Og det jo bare Jonas som tror at man kan starte en batterifabrikk og så kan tjene penger fra neste år. Jeg har sett hvordan det går. Og nå ser du kollaps i vindmøller i utlandet, så burde det være en advarsel til vindmøller i Norge også. Hva tror du kunne vært Norges store verdiskapingsprosjekt som vi kunne ha levd av i 2040, 2050, 2060? Hva slags ting kunne det vært? Det må være noe som krever kompetanse. Norge har historisk, eller har fremdeles,
noen av verdens høyest utdannede befolkning, selv om kvaliteten på den utdannelsen blitt dårligere etter hvert. Så vi tross alt veldig høyt utdannet, men vi forvalter ikke den fordelen på noen som helst måte. Så kunnskapsindustrien, altså ikke legemiddel, men helseindustri, Norge et nydelig land, men samtidig så må man reise ut av og til for å få behandling. Ventetiden for lang her hjemme, og derfor reiser man jo ut. Men alt dette kompetanseindustri det Norge kunne hevdet seg på. Hva tror du gjorde at det var akkurat Arbeiderpartiet som vant? Hva det som fikk dem over kneika og gjorde at de faktisk stakk av med seieren? Jeg tror det var to ting. Det ene var den generelle usikkerheten som råder i verden, og Jens som kom hjem som eks-sjef i NATO. Det tror jeg hjalp. Også Høyres fullstendig manglende politikk. Altså Høyre har jo ikke noe politikk. Og så var det redselen for Sylvi, som sikkert skremte noen til å stemme Arbeiderpartiet i stedet for kanskje Venstre eller Høyre. Senterpartiet har jo tradisjonelt sett også vært på borgerlig side. Tror du det kunne vært noe alternativ? Tror du man kan se for seg at de hadde valgt å bytte blokk og hoppe over til borgerlig side nå i denne situasjonen? Vedum jo ganske bastant på det helt uaktuelt, og det ikke noe de skal diskutere. Når det sagt, forskjellen mellom Senterpartiet og Fremskrittspartiet, den ikke veldig stor. Og at Sylvi kanskje burde invitere Vedum på dans, det tror jeg kunne bli en flørt som kunne gjøre at man kanskje fikk en borgerlig regjering. Men har jeg noe tro på det? Ikke veldig. Hvordan vil dette påvirke deg selv fremover nå? Jeg 70 år. Jeg ikke bekymret for resten av mitt liv. Jeg bekymret for mine barnebarn, og fremtiden til Norges befolkning. Det jeg virkelig bekymret for, fordi olje produseres i stadig flere land, selv om jeg tror olje kommer til å være en vesentlig innsatsfaktor i overskuelig fremtid, så det ikke sikkert at marginene kommer til å være de samme. Og så det jo en politisk motvilje mot at vi skal drive med oljeproduksjon. Særlig jo lenger ut på venstresiden du kommer, jo mer motviljen. Og hva skal vi da leve av? Jeg var husker ikke var det Dagsnytt 18 og diskuterte med en fra MDG, det en del år siden, og hun mente vi skulle leve av tang og tare. De helt urealistiske, både og gjelder hvordan vi samme ser du på den batterifabrikken. De hadde ingen komparative fortrinn, og det gikk som det måtte gå. Og det dessverre slik når politikere tror de skal drive butikk. Det en grunn til at de politikere, og så bør de holde seg til det. Og så ser du man kommer altså inn på Stortinget som altså hoppet av videregående for å drive politikk, og 19 år gammel og skal inn og styre Norge. Du kan jo bli vettaskremt av mindre. MDG mener vi skal leve av tang og tare, og hva tenker du da i lys av det at de har fått nå 8 mandater og gjør sitt beste valg noensinne omtrent? Jeg tror det skyldes venstrevelgernes skrekk for Sylvi. Hvis du leser partiprogrammet til MDG, så blir du vettaskremt. Alle skal tegne graffiti i hele Oslo, vi skal bli bilfrie, vi skal kutte kjøttforbruket med 50%. You just name it. Det så tåpelig at du får helt bakoversveis. Og hva oppnår vi med det? Ingenting. Så Hva synes du om SV sitt forslag om at det ikke skal være lov for noen å ha formue på over 1 milliard kroner, og da skal vel staten komme da og konfiskere alt som overskytende? Det bare forteller hvor dumme SV Hvis du ser på et selskap på Oslo Børs som jo var veldig spennende, og som het Nykode Therapeutic, så var det jo noen som hadde formue på over 1 milliard i den, flere. Men i dag så vel den formuen vært kanskje 10 millioner. Nå har jeg falt til 99%, så børsverdier jo helt tilfeldige. Men jeg vet ikke hva Vestres fabrikker tjener, men
at det er verdt mye mer enn hans ligningsmessige formue, det er det jo ingen tvil om. Så det Hvor er et kommer helt denne tåpelig forslag. Ja, hvor tror du denne typen tankegang kommer fra? At man skal drive og ta fra de rike og på en måte konfiskere formuer, og det skal ikke være lov å være rik, og hva er dette her for noe? Det ligger vel i den tanken at det er ikke eierne som har bygget virksomheten, det er arbeiderne. Det er vel ikke arbeiderne som tatt risikoen, men det tenker de ikke på. Så jeg tror misunnelse, det er vel det enkleste. Og så glemmer man at veldig mange av Norges rikeste menn, da, eller som bodde i Norge, er jo self-made fra scratch. Fredriksen er en rampeunge fra Vålerenga. Kjell Inge dro ut på fiskebåt som var 16-åring eller noe sånt. Ja, pappa Reitan det samme, Stein Erik, han arvet en butikk. Disse gutta har jo vært kjempeflinke, skapt enorme verdier, både for seg og for de ansatte. Så er sjalusien her, den er helt syk. Hvis de mener det er så lett å bli rik, så kan de prøve å gjøre det selv. Det tror jeg er en ganske enkel påstand. Og det er veldig få som har arvet seg rike. Helt til slutt her, har du noen oppmuntringens ord til de som føler seg nedslått etter dette valgresultatet her? Ja, jeg tror, og det mener jeg genuint, jeg tror Jens kommer til å trekke Arbeiderpartiet mot sentrum. Og det blir et skatteforlik, ikke så bra som vi hadde trodd, men ikke så bra som vi hadde trodd, men allikevel mye bedre enn det vi har i dag. Tusen takk, Jan Petter Sissener, for at du var med i episoden her i dag. Tusen takk. Bare hyggelig.